Tredje og siste etappe av festningsrittet er drøye 14 mil langt og nesten helt flatt med avsluttende runder i Kongsvinger sentrum. Nesse Seco Mix hadde dermed en rimelig god sjanse til å forsvare sammenlagtledelsen til Philip Eidsheim, som for andre dag kjører i den rosa ledertrøya. Flere lag har derimot lyst på sammenlagtseieren, og det blir kjørt friskt fra starten med mange bruddforsøk. Første innlagt spurt er etter 20 km å ta seg Linus Dahlberg fra Trekk Adecco, foran en litt skuffet Ullensaker-rytter Ole Alexander Benjaminsen. Mange prøver seg, men ingen får skikkelig avstand, og trøyene ligger og vokter hverandre. Inn i spurt 2 drar Trekk Adecco opp, men blir lurt av Rune Yoghurt. Ut av denne spurten blir det et brudd, som senere blir komplettert av flere. Og det etablerer seg en 15-mannsgruppe, som i en periode inn mot Kongsvinger opparbeider mer enn et minutts ledelse. Det liker hovedfeltet dårlig, for i bruddet er det ryttere som har kort vei opp til sammenlagtseieren. Lars Andersson fra Trekk Adecco, som er 44 sekunder bak, Øystein Stake Laingen fra Bukk, 51 sekunder etter lederen, og stortalentet Christer Jensen, som har kjørt godt hele helga, og trenger kun 1.10 for å ta igjen sammenlagtlederen Philip Eidsheim. Christer Jensen punkterer på et uheldig tidspunkt og blir hentet av feltet. Bruddet sprekker opp, og inn i de 7 avsluttende rundene av drøye 5 km er det kun igjen Glomdals Mikael Skau og Tor Inge Espeland fra Sandnes. I ei tøff løype, med mange bratte, korte bakker og skarpe svinger i stor fart, blir de hentet inn. Tre runder igjen, og det oppstår et velt ved passering. Her forsvinner dessverre flere, blant annet Lars Andersson, og ikke minst Vegard Robinson Bugge. Glomdal er på hjemmebane, og har noe å bevise etter en litt laber fangst så langt i elgen. Det gjør de til gangs, ved å sette farge på rittet hele dagen. På halvannen runde før mål stikker Vegard Breen, i et seriøst forsøk på å hente inn de 35 sekundene han ligger etter Philip Eidsheim. Han er oppe i 25 sekunder, men ikke lenge etter å ha sett Vinger Kirke siste gang, stivner han blir tatt igjen av feltet. Da overtar spurtspesialistene Espen og Rune Yoghurt og raser fram til en imponerende dobbeltseier på etappen. Gratulerer med seieren. Hvordan er det å vinne på hjemmebane? Ja, det er et knall, det. Det var det Ole Petter, teamsjefen, hovedmålet vårt i år, da, var å hevde oss på hjemmebane. Rune Yoghurt, team Glomdal. Og på tredjeplass. Jo, sponsorene våre er jo til stede i dag, og da var det faktisk veldig deilig for oss å ta den seieren her. I dag var det, i dag det gjaldt for oss. Og festningsrittet vinnes av Philip Eidsheim etter å ha kontrollert rittet ved hjelp av Nesse sykleklubb siden tempoen på fredag. Gratulerer med sammenlagtseieren. Hadde du full kontroll i dag? Nei, vi har aldri full kontroll med en sånn avsluttende runde som det her, så Vegard Breen var sterk på slutten, men vi klarte heldigvis å kjøre den. Jeg så underveis så var det en del som lå ca. minutter foran av de som hadde et minutt å ta igjen på deg. Var du bekymret da, eller kjørte laget greit? De kjørte bra, men det var jo, det er jo selvfølgelig en stor utfordring å klare å ta det igjen. Det er en så stor gruppe som ligger foran. Jeg så ut som du hadde satt bare og koset deg da. Ja, men guttene gjorde en bra jobb til vi kom inn på små rundene, så det hjelper mye. Hvordan vil du sammenligne denne seieren med andre seier du har hatt i år? Ja, det er første sammenlagsseieren min, så det er jo selvfølgelig stort. Og det er veldig, veldig gøy å kjøre den her.